Yes. Sebastian Ståle Henriksen, gratulerer med din debut også i Eliteserien. Jo, takk for det. Er det litt, litt greit på en måte å få komme i gang da i 2021? Så er du klar i 2022? Ja, altså, det er jo veldig kjekt å få et par minutter i slutten da. Det gir en ekstra motivasjon frem til neste år. Ja, ja, det er bra. Må bare vise deg det her. De prøver å de setter deg litt ut der. Det var litt vanskelig å konsentrere seg nå. Lagkompisene dine, Shane Patinama og greier, skal sette deg litt ut. Dere virker som en god gjeng, og du, dere har kommet godt liksom, inn i det. Dere unge og de som er utenfor, da, sånn som Shane. Mm. Ja. Og spiller dere en del bordtennis, er det sånn også? Vi spiller veldig mye bordtennis, ja. Ja. Og det ryktes at i alle fall du på et tidspunkt var den beste i Viking til å spille bordtennis. Jeg vet ikke hvem som har sagt det, men i starten var jeg kanskje ganske god. I starten, men, ja. Nei, det er mange gode. Det er mange. Jeg vil ikke si ikke den beste, nei. Nei, er det Zlatko? Ja, han vant jo så... Han vant en sånn turnering, ja. Nei, men det er bra. Jeg skal ta det tilbake på fotball, altså... Du har jo hatt en litt sånn interessant reise med litt sykdom og sånne ting. Er det litt ekstra deilig da å komme tilbake nå? Ja, det har vært tøft egentlig 2 år. Mm. Så da er det jo ekstra kjekt å få den her i slutten. Og da kan jeg noe glede meg frem til neste år også. Ja, og du var i Fram Larvik i 2020. Mm. Hvordan synes du det oppholdet var? Nei, det var kjekt å bo alene og få spille litt kamper på det høye nivået. Mm. Men så ble det jo ikke så mange, fordi jeg fikk jo en liten skade der. Mm. Men ja, det var kjekt å bo alene og møte nye folk og nye byer. Ja. Ja. Blir det nå da en litt sånn stille desember for deg? Litt treningsfri og litt bordtennisfri også, eller? Ja, det blir i hvert fall et par dager. Ja. Får vi se hva som skjer. Det høres bra ut. Da får vi bare ønske deg en god adventstid og god jul. Og så ses vi i 2022. Ja, takk for det. Lige måte.